vi få svaret. Hvor... går Martin Jonsrud Sundby. Her kommer han. Foran Harvey sammendrag, han leder med 4,6 her. Han har gjort en pangåpning. Han klarer å slå med en litt raskere padleteknikk opp her, og da vinner han terreng. Han er altså 8,8 sekunder bak Johansson på dette punktet. Han har fortsatt god kontroll på Harvey. Han går fort, Martin Jonsrud Sundby. Dette går da mot seier. 16 sekunder til Harvey nå. Det ser lysere ut nå enn på forrige punkt, egentlig. Både klokka viser det, men jeg synes han ser pigg ut. Både de lange og de korte de siste to sesongene. Og nå legger han grunnlaget for nok en triumf. Det ser i hvert fall ut til å kunne holde i dag, selv om han taper litt til Harvey på de siste kilometerne her. Så går det mot seier. Hvis ikke Forkant kan gjøre noe, mot, gjøre noe med det. Han kommer til å vinne den med nest siste etappe og ta sin tredje etappeseier. Veldig emosjonell. Sorry. Det går bra. Og uten en etappeseier i en Tour de Ski. Ja, han tok jo ikke etappeseier første året, men så gikk det vel 8 år på rad. Minst en seier.